Hallo. Bare før jeg ønsker velkommen og sånn, så vil jeg påpeke at under dette så vil det ikke bli anledning til å stille spørsmål eller komme med kommentarer. Hvis vi får tid etterpå, så tar vi veldig gjerne imot det. Hvis ikke, så kan dere sende det til oss på e-post eller ta kontakt via telefon. Da finner dere kontaktinformasjonen vår på arkivet.no. Bare så dere vet det. Også hvis noen har glemt å skru av telefonen eller ta ned volumet, så kan det være lurt å gjøre det nå, tenker jeg. Men det er i hvert fall veldig kjekt å få lov til å ønske dere velkommen til dette som er det siste arrangementet i arkivuka vår. Og det er utrolig kjekt å se at det er så mye folk her. Og der sitter kanskje ganske mange der hjemme også og følger med via streaming. Så det synes vi er veldig fint. Og i dag så skal dere få se noen helt unike fargefilmklipp fra en krigsseilers opplevelser da, under 2. verdenskrig. Og det vil bli en da, faglig samtale mellom historiker og faglig leder ved Norsk senter for krigsseilerhistorie, Bjørn Tore Rosendal. Og så er det historiker og prosjektkoordinator i krigsseilerregisteret, Simen Sarnikov. Og meg som er formidler og ansvarlig for krigsseilerdokumentasjon i Norsk senter for krigsseilerhistorie, og jeg heter Thea Rønningberg-Sagel. Og før vi starter filmen, så kan det jo være fint å si noen ord om han som i de aller fleste klippene her befinner seg bak kamera. Han som rett og slett har tatt med seg dette kameraet for å filme. Eller for å filme litt, når han har sjans. Og det er da skipsfører Reidar Thorn. Han dro til sjøs som 15-åring. Det var det jo ganske mange som gjorde. Og i 1941 så ble han da den yngste skipsføreren i den norske handelsflåten. Han var da fra 1938 og ut krigen så var han ombord Kati. Og det er her da han har filmet mye av det vi skal se i dag. Etter krigen så tok Thorn en jobb som, hva var det her nå igjen? Som rederiinspektør. Og han var også sett på som en sjødyktig fagmann for den norske handelsflåten. Han jobbet da både i Norge og i Hongkong. Og så tenkte jeg, vi må jo nesten vite hvordan disse filmene kom her til oss. Og det kan kanskje du fortelle litt om, Bjørn Tore? Det kan jeg gjerne gjøre. Den kom inn da vi hentet inn arkivet til Jon Michelet, som jeg er sikker på at alle dere kjenner godt til. I det arkivet så er det veldig mye spennende stoff, og det var utrolig interessant å gå gjennom det. Og kanskje aller mest spennende jeg da fant, det var det da en liten sånn CD-rom med en liten utskrift fra en e-post. Hvor det da sto noe med noen film, så satt jeg inn der i PC-en, og så plutselig så kom det da opp denne levende fargefilmen fra 2. verdenskrig, som var en sånn wow-opplevelse. Og heldigvis så lå det da denne utskriften fra denne e-posten, fra hun som hadde sendt den til Jon. Så jeg sendte en, det var gjort for mange, mange år siden, så jeg prøvde da å sende til denne e-postadressen, og så fikk jeg et utrolig hyggelig svar fra datteren Ranveig Thorn, som da var veldig glad for at noen som var interessert i denne filmen som de hadde liggende hjemme. Og hun da skjønte at vi ville gjerne vite mer og kunne få lov til å formidle denne filmen, så sendte hun da originalfilmene videre til oss. Hun sendte medaljer og ikke minst en rapport som da kapteinen selv hadde skrevet, og som vi også har dratt nytte av når vi nå skal snakke litt om denne filmen. Ja. Ja. Og da er det sånn at formen på dette her er da at disse filmklippene de er ikke i kronologisk rekkefølge, så det vil hoppe litt frem og tilbake i tid og sted og rom. Og så skal vi prøve å lappe det litt sammen. Vi vil pause og komme med litt kommentarer og sånn underveis. Og kvaliteten også på disse klippene vil variere litt. Det er noen klipp som er veldig rene og fine, mens andre er litt kornete. Men det tenker jeg blir interessant uansett. Så da setter vi vel egentlig bare i gang, tenker jeg.
Yes. Hva var det vi så her, Simen? Det vi så var da skyts ombord på skipet, og vi ser da pillbokser, og at det er mannskap som betjener disse. Og da Norge ble okkupert, så var det jo klart at de mange skipene som var ute på havene, de hadde behov for beskyttelse, og det virket jo som om det var ganske uoverkommelig å få disse her 1000 norske handelsskipene til å få tilleggsmannskaper og skyts og krigsmateriell og sånn ombord på dem for å få den nødvendige beskyttelsen. Men det gikk seg til etter hvert i løpet av krigen da. Men det var sånn at i starten så var det sivile sjøfolk som måtte hjelpe med å betjene skyts, og det gjorde også flere under hele krigen, men at det da etter hvert ble utdannet egne skyttere da. Så det kan jo være at i dette tilfellet at det er norske kanskje som står her, og så de norske skytterne som var utdannet, de ble jo da fikk skolering i marinen, og så ble de utlånt til handelsflåten, og mange av disse tjenestegjorde da som matros og skytter. Så det fantes da de norske som ble organisert i noe som heter Sjøforsvar skytteravdeling for handelsflåten. Det var opp mot 2000, men det vi har sett i registreringen i krigsseilerregisteret er jo det at det også var flere tusen utenlandske skyttere som tjenestegjorde på norske skip. Det er jo noe som da han Thorn skriver i sin rapport, at i 42 da får de kraftigere skytts ombord, og da kommer det også mange brittiske skyttere fra den brittiske marinen. Og det en ser vi da, som du sier, i krigsseilerregisteret, hvor de da også de er registrert. Så er det jo en veldig interessant scene her. Jeg skal vente litt med å si hva som skjer her. Kan dere sitte litt og tenke for dere selv, hva er det de egentlig holder på med? Det er kanskje noen som har gjettet allerede. Nå ser du noe som begynner å blåse opp. Det er da sperreballong. Sperreballonger, det var noe som ble brukt som et forsvarsmekanisme mot innkommende bombefly, altså fly som ville angripe skip og konvoiene. Da kunne de da blåse opp disse her og heve de helt opp til 2000 fots høyde, eller cirka nesten 700 meter. Og det, meningen med det var å da tvinge flyene opp, slik at ikke flyene skulle risikere å da treffe disse vajernene som er mellom sperreballongen og skipet. Og det var jo ikke sånn at det var fare for luftangrep alle steder de seilte, så det var når de nærmet seg land, hvor det var fare for spesielt da tyske luftangrep, spesielt, at de da kunne få ordre om å heise eller få opp disse ballongene. Og det var kun hvis det var stor sannsynlighet, likely, at de da fikk opp disse ballongene. Og det var kommandoren i konvoien som da bestemte. For ulempen med var jo at man ble jo senere på lang avstand også med denne ballongen hengende 2000 fot opp. Så derfor var det ikke bare positivt heller å få opp en sånn ballong. Men det er jo noen fantastiske bilder av dette da. Cirka halvparten av norske skipene hadde sånn ballong ombord. Rundt 500. Så vil jeg gjerne gjette på at dette er kanskje akkurat har fått ballongen og skal prøve å teste den ut. Siden jeg også filmer denne begivenheten. Så gjør vi et lite hopp i tematikk til, vi kan kalle det for vedlikehold. Skipene i norske handelsflåten ble jo kjørt knallhardt
I forhold til fredstid, hvor det var mer tid til vedlikehold og pause underveis, så var det såpass mangel på skip og press på transport at det gikk også ut over vedlikeholdet. Samtidig så var siste da, på norske skip så var man veldig opptatt av the Norwegian style, at det skulle være at man satt på en måte sin stolthet i at skipene skulle være godt vedlikeholdt, at man skulle på en måte se at dette var et norsk skip. Det var en del av stoltheten. Og det var nok også sånn at mange syntes at det var på en måte fint å ha den der arbeidsrytmen om å alltid helt inn ha noe å gjøre. Selv om det kanskje var fare for angrep, så kunne det da være godt å ha noe å gjøre samtidig som man da seilte. Så at det også hadde en sånn positiv funksjon. Så er det jo et fascinerende bilde vi ser her. Midt i en konvoi. Det var jo også ganske lagdelt og hvem som gjorde hvilke jobber ombord. Kan du fortelle litt om det, Simon? Ja, altså vi så jo her da det dekksmannskapet som gjorde tjeneste på dekk. Så var det jo de som tjenestegjorde i maskinen, og du hadde jo da typisk offiserene som øverst, og var jo skipsføreren som var nærmest gud å regne ombord. Men det var ganske rigide strukturer da, hvor særlig offiserene hadde en høy stjerne, kan du si. Og her kommer det jo da et eksempel på hvorfor det var viktig med vedlikehold. Det er ganske heftig vær her. Der ser vi så vidt et skip i bakgrunnen, men kapteinen forteller da om en gang hvor det var så dårlig vær at konvoien helt kom fra hverandre, så de ble seilende alene inn til land. Hvem vet, kanskje var det den stormen, det vet vi ikke. Når vi har sett gjennom disse filmklippene, så har vi brukt beretningen til Reidar Trond selv, og vi har sett på ulike kilder for å finne ut hvor har de egentlig vært. Hvor kommer dette klippet herfra? Og her har vi jo faktisk funnet ut hvor de er, og kanskje cirka hva tid de er der. For her er vi da i Bizerte i Tunisia, nord for hovedstaden Tunis. Og vi tror at vi kan si ganske sikkert at dette er da sommeren 1943. For da skjedde det ganske mye. Og det har du litt mer informasjon om. Ja, altså, vi vet det at Kati var da særlig i slutten av 1943, blant annet i forsyningsfart til Sicilia, til Augusta, og var også i Bizerte, så antagelig så har Kati vært der i forsyningsfart, blant annet fordi at Bizerte var den nordligste, eller er den nordligste byen i Afrika, sånn at veien var kort over da, til å initiere videre etter at Afrika var frigjort da. Det var jo rett etterpå at de allierte hadde erobret Nord-Afrika, og så visste alle at Sicilia stod for tur, og så Italia. Så det var et veldig viktig, kritisk tidspunkt også under krigen. Og vi ser jo også på det Reidar har filmet. Dere så kanskje den hånden som pekte litt. Det må nok ha gjort stort inntrykk da, å se alle disse flyene og skutene som ligger, som er senket. Å komme inn til en by der det er mye ødeleggelser, og det vil vi få se mer av videre i dette klippet her fra Bizerte. Å
Og klippet gjort fra en liten båt, naturligvis. Kanskje den lille motorbåten som de kjøpte da krigen brøt ut i september 1939. For sikkerhets skyld. Det ser ganske tydelig ut fra de klippene vi ser, ja, hvordan da ødeleggelsene som de da ser, hvordan det har gjort sterkt inntrykk på han når han da går rundt i ruinene. Her er vi inne i en kirke. Det er en sånn statue som gjorde at det var lettere å identifisere hvilken by det var i. En statue av en fransk flyverhelt under Første verdenskrig, som da har blitt stående gjennom krigen. Nå legger merke til hvor få mennesker det er i bygatene her. Jeg synes også det er så spennende at det bildet øverst der fortsatt henger, mens halve bygningen er rasert, så har du et lite fotografi der opp til høyre som henger fortsatt. Jeg er tilbake i havna og ser vrak som ligger fortsatt. Vi er litt usikre, men vi tror at mannen ved roret der er Reidar Torn selv. Det kan vi ikke si 100% sikkert, men det kan se ut som han. Dere vil også se han litt senere i noen klipp. Neppe tilfeldig at han filmer flagget, tror jeg. Er det vel på vei ut til Katje? Ja. Det var altså et tankskip som da på begynnelsen fraktet flybensin, men etter hvert gikk over til å bli bunkeringsskip i Middelhavet da. I en periode.
Så har vi noen turister ombord som har med seg kamera og tar bilder. Ja, de bildene har vært spennende å ha hatt. Veldig. Og de går i militæruniform. Så vi ble veldig nysgjerrige på, hvem disse var og hva de gjorde ombord. For de så ikke akkurat ut som noen sånne strenge kontrollører. Jeg ser jo båten som de da kom ombord i skipet med. Kanskje fra Bizerte, vi tror det. Jeg merkte han som står bak der også, han skal komme tilbake til. Snart rører han litt skjevt også, for han snufter litt. Der, ja. Så det er interessant å se at de da på en måte får besøkende ombord som får lov til å ta bilder og se seg rundt da. Når de er midt under krigen og kanskje far for flyangrep. I pause der, så er det et flott bilde. For der har det de to på hver sin side, de to turistene, hvis vi kaller dem det. Jeg fikk hjelp av kollega Tormod Kristiansen. Han er en dyktig sporhund, han jobber for oss på Milnehall-prosjektet. Han tok jobben med å prøve å finne ut hvem disse kunne være. Og det han fått ut da, det var at dette var to norske flyvere, eller en ene var navigatør, og en andre flyver. Han ene heter da Klaus Mollerup Bjørn. Før han kom dit i den båten, så var han med i en motstandsgruppe i Norge, men som da på en måte har flyktet til Storbritannia i 1941, i en relativt liten båt fra, jeg tror, Trondheim. Og ble da gikk inn i det britiske flyvåpenet. Han andre heter da Peter Bugge, og han rømte andre veien, ikke vestover, men østover, via Sverige, Finland, Russland, Japan, USA, før han da kom til Kanada og begynte å trene seg opp for å gå inn i flyvåpenet. Og det da min kollega Tormod har funnet ut er at disse to karene her, de kom til den britiske flyskvadronen 255 21. april 1943 og ble da stasjonert i Middelhavet. Og ut fra de bildene vi har funnet av disse to, i forhold til de bildene vi ser her, så er vi 99% sikre på at det er de to vi da har klart å identifisere. Som da tydeligvis har kommet i kontakt med Reidar-Torn og nordmenn ombord på dette skipet, og får lov til å komme ombord. Det skrives også i luftfarts, i historieverket om norske luftvåpen under krigen, at disse var med å skyte ned da et italiensk fly, men da britene fant ut at Norge ikke var formelt sett i krig med Italia, så ble de da sendt tilbake til Storbritannia for å ha tjeneste der i stedet for. Og det er jo en spennende historie. Sånn spennende, så det er jo det som er litt så spennende, ikke sant? Det er så mange forskjellige historier som går inn i hverandre og som forlater hverandre etterpå, men her møtes de da i Middelhavet. Og så når vi da kikket på disse her, fant ut om de to på siden var, så var det noe veldig kjent med han som styrer båten der. Veldig med stø hånd. Det hadde han god grunn til. Tilfeldigvis så har vi et helt annet prosjekt som henger litt sammen med dette her, på en måte. Det er da Englands farere 80 år etter, som vi har kalt prosjektet. Hvor vi da har kartlagt som en del av det, alle de som reiste fra Sørlandet i små båter over til Storbritannia. Når jeg da begynte å sjekke ut det ansiktet der, så fant jeg ut at jo, han er da kristiansanderen Finn Hartvig Narvesen. Inn på krigsregisteret, fant bildene, jo, det er han. Så kunne vi se i krigsregisteret, jo, han var på Kati omtrent gjennom hele krigen som telegrafist slash sekretær. Han flykta i en liten 22-fots Arndalsdekke i september 1941 over Nordsjøen. En fantastisk beretning som han har skrevet, som vi da har i arkivet. Så det er utrolig, det er et helt annen historie som kanskje jeg har lest litt om i Fedelandsvennen nå. Og så ble han nesten en måned etter at han ankom i Storbritannia i en liten snekke, så mønstret han på Kati. Og han har skrevet også om det, og jeg vil bare i det han rapporten som han antageligvis da skriver ombord på Kati, for det krigen pågår når han skriver den rapporten, så
skriver han da, etter å ha fortalt om hele den englandsfarten sin, at «Nu er jeg kommet på den rette siden og gjør min plikt som sjømann og nordmann etter fattig evne». Og der sitter han da i Middelhavet på en, nok en gang på en liten båt, sammen med en annen som også har reist over Nordsjøen i en litt større båt. Og jeg skulle gjerne hørt på den samtalen de hadde når de reiste over fra Kati og inn til Bizerte. Mange spennende historier her. Det er jo bare et veldig flott bilde også, da, med det blå havet og det norske flagget som var i vind. Det er veldig fint. Den fjerde mannen vet vi enda ikke hvem er. Det var jo veldig viktig å ha kontroll på livbåtene, at man hele tiden gjennomførte livbåtøvelser. Og visste at man kunne få ned livbåten hvis det var behov for det. Og skjedde et forlis, så ville kapteinen bli nettopp stilt rette hvis han ikke hadde hatt disse livbåtøvelsene. Dette her er nok kanskje også i Bizerte, kanskje er det i en annen plass, ikke så langt ifra. Og her vil vi få se litt forskjellige klipp. Her står vi Finn Narvesen igjen. Vet ikke hvem de to andre der er. Men sjømenn hadde jo en helt unik mulighet til å møte andre kulturer, og møte andre mennesker. Som jo må ha vært ganske spesielt, ganske flott. Og vi ser det i noen av klippene til Reidar også, at han har nok syntes det har vært veldig, veldig kjekt å treffe mennesker som lever i en helt annen hverdag enn det han gjorde. Sånn som her. Og midt i krigens redsel så må det være fint også å kunne ha noen sånne brudd, hvor man kan på en måte ha den andre opplevelser enn bare det som foregår på sjøen. Disse guttene her er nok ganske nysgjerrige på hvem han, mannen bak kamera, er. Her er vi litt usikre, men det kan være mulig at det er en fransk skole i Bizerte, som de er, og så slags barnehage som vi får ikke lov å besøke. Og så er det jo ganske typisk norsk da, å filme været. Her blåser det godt i tre nå.
Det er jo en sterk kontrast til dette, som jo var livene deres. Her ser man at de er å seile i konvoi, ganske flotte bilder. Jeg synes jo dette igjen viser ganske flott disse kontrastene. Dere ser klesvasken henge til tørk der, midt ut på det store havet, rett midt under en krig. Så det er jo interessant dette å se at de seiler i den typen, altså dette som heter konvoi da. Det er jo sånn at det var jo en første verdenskrig også, og under den krigen så forsto hun jo det at på grunn av ubåttrusselen så var det bedre å seile sammen enn alene. Så når hun da kom inn i andre verdenskrig så fant hun ut at den måtte ta opp igjen dette konvoisystemet. Og i starten så var det vanskelig å få til eskorte og lignende, altså for øvrig konvoi er et gammelt fransk ord som betyr å ledsage, så en ønsker da å ta opp igjen systemet med å organisere i disse konvoiene da, så de ville typisk etter hvert som krigen gikk så ble det bedre organisert, en fikk flere eskortefartøy og flystøtte og så videre. Der hvor de norske handelsflåten bidrar mest, var i slag av Atlanterhavet, og der var det også konvoier som en kunne ha opp mot 60 handelsskip, som var organisert i kolonner, da, også med beskyttelse av eskortefartøy rundt. Så var det sånn for Katis en del som da fraktet drivstoff, som da var det mest verdifulle skipene, så er det rimelig å tro at den var ganske midt inne i konvoien for å gi den best mulig beskyttelse, samtidig ikke inn til et annet skip som fraktet drivstoff, for at ikke en eksplosjon på ett skip skulle da spe seg til et annet et. Og ikke noe av filmene her viser noe dramatikk sånn sett, men Thorn forteller jo om stadige flyangrep når de var i Middelhavet, og også om en av konvoiene hvor de var 50 skip, hvor da 8 av de skipene ble senket på veien over Atlanterhavet. Så det var dramatisk. Mm. Jeg fant også et sted der hans svigersøster som forteller at hun hadde fått beskjed om at Katti hadde gått ned. Men når de kom til lands viste det seg at de hadde byttet da nummeret sitt i konvoien, så det var det skip som hadde gått ned, og ikke Katti. Det må ha vært ganske spesielt for hun å få den beskjeden, og så plutselig står svigerbror der. Ja, likevel.
Vi litt usikre på hva som ombord der. Vi tror det både båter og lastebiler, kanskje. I hvert fall tungt. Dette nok prøveskyting. Kanskje opplæring? Vet vi noe om hvor mange fly som ble senket av norske skip? Har vi noen tall på det? Som jeg nevnte, altså som jeg sa tidligere, så var det jo, de hadde jo, du hadde jo fått blant annet trent opp norske sjøfolk til å bli skyttere da. Så jeg har ikke funnet noe statistikk, men det finnes da en del rapporter som blant annet disse skytterne har gjort på at de har, altså norske handelsskip har stått for gjennom disse skytternes tjenester nedskyting av fientlige fly. Så et tilfelle som er ganske interessant, det er en opprinnelig fruktbåt som heter Harbo Jensen, og mannskapet på denne båten bidro i starten av 1942 til å være med og evakuere fra Benghazi, altså i Libya, og denne båten gikk i noe som heter ørkenkonvoiene, altså til fronten i Nord-Afrika. Og under denne evakueringen så hadde de 400 soldater ombord. Og når de da ble angrepet av fly, så satte de inn alt skyts de hadde på båten, og alle soldatene sto og skjøt med rifler og tommy guns og alt mulig på flyene i tillegg. Så det kunne være ganske dramatisk dette. Og da ble det rapportert at det ble skutt ned et fly. Men en spesiell historie også med den båten er jo det at ifølge rapporter så ble den utsatt for rundt 600 flyangrep før den ble senket i januar 1943. Normalt, ja. Nå er vi jo ikke til sjøs lenger. Nå er vi rett og slett i Putney, sørvestlig London. Og kvinnen i gult, det er da Reidar Thorn sin kone Edith Alice Wold Thorn. Og i svart så er det da hennes søster Gerd Wold Hurum, som har blitt beskrevet som Norges mest informerte kvinne under krigen. De er i Putney i London fordi i oktober 1944 så fikk Reidar etter nesten fem år kontinuerlig konvoifart muligheten til å få et vikariat ved Nortra skipskontorer i London, som han tok. Edith jobbet også fra London akkurat i den perioden, og det samme gjorde Gerd. Så da fikk de noen ganske fine måneder der sammen, alle tre. Her får vi et lite glimt av Reidar selv. Han følte seg nok litt privilegiert som fikk lov til å være sammen med kona under krigen, for det var det ikke så mange som fikk. Nei.
Og igjen da, en stor kontrast fra det livet Reidar levde til sjøs. Å få lov til å være sammen med kone i London og jobbe på et kontor, i hvert fall for en kort periode. Da kan vi huske på at da hadde han hatt masse at ansvar for et skip i mange, mange år. Som kaptein så har du omtrent aldri fri, for du må alltid følge med skip og passe på. Så det å få dette avbruddet på land tror jeg var viktig for ham. Ja. Og her ser vi Edith i uniform. Hun hørte til forsvars overkommando 11, og Gerd hun hørte til FO 4. Som jeg sa, så ble Gerd Wold Hurum ofte kalt for Norges best informerte kvinne under krigen. Hun ga ut boka En kvinne ved navn Truls om det å være motstandskvinne da, i krigsåret. En av hennes beste barndomsvenner det var Max Manus, som drog hun med inn i dette motstandsarbeidet. Så hun dro først til Sverige og var der en stund, før hun ble kalt til London og fikk begynne å jobbe ved Norsk UD, før hun da ganske raskt ble overført til det norske forsvarets hovedkvarter, avdeling FO4, da, som da blant annet organiserte både kompani Linge, Shetlandsbasen og støttet Milorg. Så hun har gjort mye, hun også. Ja, vi har ikke funnet ut av hvilken bil da. Jeg har prøvd. Det må ha vært fint å kunne sette seg ned med andre i lignende situasjoner, kanskje. Det var jo mange nordmenn som jobbet fra London. Vi vet ikke her, vi kan jo bare anta at kanskje det er noen andre skipsfører også han sitter her med. Og her skal han jo til å vise filmene sine, som jeg synes er litt tøft. Jeg tror kanskje at det er noen av de filmene som dere har sett nå. Bare gjetter på det. Og så her er vi på landet, rett og slett. Som Bjørn Tore sa, ganske privilegiert å få muligheten til å få den jobben, men også det at han fikk faktisk ferie. Så her er han og Edith på tur. Vet ikke helt hvor akkurat her. Men at de har funnet seg noen sykler og... Her er Reidar igjen. Og så er det disse klippene her, og her vet vi litt mer, for her har Gerd Wold Hurum skrevet i boka si. Det er et direkte sitat da. I mars 1945 opplevde jeg et lyspunkt, en herlig weekend med Edith og Reidar, like før han dro til sjøs igjen for å bli torpedert. Vi bodde i en eldgammel idyllisk landsby, Morton in Marsh i Gloucestershire. Her hilste vi våren velkommen, og mange hvite dotter viste seg utover jordene hver morgen. Det var lammingstid. Like oppkvikkende var det å se lurvete tyske soldater marsjere gjennom gatene, for landsbyen hadde en tysk fangeleir. Krigen var snart over, og vi hadde vunnet, men for en pris vi måtte betale. Så her ser vi jo disse hvite dotterne som hun forteller om. Og så
er det jo kontraster igjen. I dette sitatet så nevnte jo Gerd, hun skriver jo like før han dro til sjøs for å bli torpedert. Og her ser vi da Reidar som filmer skadene på Kati. Det vi vet det er at 23. april 1945 så blir Kati truffet av en torpedo fra tysk ubåt U-857 på babord sida utenfor kysten nord i North Carolina. Og vi ser jo de voldsomme kreftene som denne torpederingen har brakt med sin mye ødeleggelse. I dette tilfellet så var det heldigvis ingen som omkom. Ingen liv som gikk tapt i denne torpederingen. Men det var jo folk ombord som kanskje hadde opplevd noen ganske sterke opplevelser, da, både ombord Kati, men også andre. Og en av de er Haugar Lyngås. Altså, han Haugar Lyngås, jeg undersøkte litt i krigsseilerregisteret for å se om vi kunne finne noe mer informasjon om noen av de som var ombord Kati, og han dette var ikke, altså han var ombord da Kati ble torpedert, og det var ikke første gangen han hadde opplevd det. For han hadde i 1942 så var han ombord i en motortanker som het Lise, og i det karibiske hav så ble da denne torpedert 12. mai 1942. Og det endte med at han havna på en flåte og ble drivende i havet sammen med noen av mannskapet på, fra dette skipet i 20 dager. Så ble de redda av et nederlandsk skip som så også ble torpedert. Så, et par dager senere, så ble de redda av et amerikansk skip, og da opplever Lyngås en tredje torpedering da med dette skipet. Så på samme reisen så opplever han tre torpederinger. Så når han da kommer på Kati ombord på slutten av krigen, så er han med på denne hendelsen og opplever da sin fjerde torpedering, og var nok veldig skaket av disse opplevelsene. Og denne var jo såpass dramatisk at mannskapet gikk i livbåtene. Altså når torpederingen av Kati skjedde, og de visste jo ikke helt om Kati ville synke eller ikke. Så det var veldig dramatisk. Og så er det jo sånn at hvis, ok, det var ingen som omkom i dette forliset, men hvis man går inn på Minnehallen sin nettside og søker på Kati, så finner vi fire omkomne. Det er en som omkommer med et vådeskudd, to omkommer i ulykker, og en dør av sykdom. Og vi vet jo det at det var flere som døde av sykdom under krigen enn vanlig, på grunn av dårligere oppfølging av de som ble syke, og det var også høyere andel av ulykker, på grunn av at man måtte ta større risikoer, og man presset mannskapet hardere også. Så det var mer kanskje indirekte årsaker til død. Og det vi vet også er at etter denne torpederingen så fikk Reidar en jobb på Nortraships hovedkontor i New York. Så de kom i land etter denne torpederingen til Baltimore. Og selv når mannskapet gikk i land og Reidar gikk i land, så var det han som hadde oppsyn med Kati da, selv etter han fikk den jobben på det hovedkontoret. Så han passte nok godt på, men det var, dere så jo det, ganske store og voldsomme skader. Så når en tenker på torpedering, så tenker en ofte at skipet går ned, kanskje. Men det er jo i dette tilfellet en skade, og det er nok mindre dokumentert typisk enn i tilfellet hvor skipet går ned. Da. Dette var på slutten av krigen, så derfor gikk det ikke en konvoi, fordi de anså det som trygt. Men likevel var det de der utsatt for et angrep.
Disse bildene her fra etter krigens slutt, i hvert fall for de fleste. Det september 1945, tror vi. Reidar hadde jo da jobb i New York, og så fort Edith ble demobilisert i midten av september 1945, så dro hun til han. Og det gjorde også Gerd i september. Så vi har dagboka hennes i denne boka, En kvinne med navn Trull, så beskriver hun den reisen fra Norge til USA. Så vi vet ikke om kanskje dette er Reidar og Edith som ønsker hun velkommen til New York, eller hva det er, men her i hvert fall søstrene ombord på Kronprinsen. Her ser dere kanskje teksten selv, men her er det Max Manus til venstre, Gerd Valhurum, Reidar Thorn og Edith Alice Valthorn som feirer nyttårsaften i 1945 på Waldorf Astoria Hotel i London, nei, i New York. Det var en veldig fin feiring. Og så er det dette bildet her som jeg synes er veldig koselig. Det er da etter krigen så fikk Gerd tak i en bil til Edith og Reidar. Og etter hvert så selger de den bilen. Og så er det da hans datter Ranveig som tar kontakt i et motorblad, tror det er motorvogna, som da spør om det er noen som har denne bilen. For hennes far og hennes mor og tante kunne veldig gjerne tenkt seg et gjensyn med den kjære bilen de fikk rett etter krigen. Da jobbet Gerd på ambassaden i Washington, for det var vanskelig å få tak i bil, så hun fikk den via den jobben der. Så i 1989 så får de endelig et lite gjensyn med bilen sin. Så det er Gerd som sitter fremme der, og så er det Reidar som sitter og smiler brett og vinker, og så er det Edith som sitter ved siden av. Jeg synes det er et veldig, veldig fint bilde. Og hvis det er sånn at dere ønsker å lese mer om Reidar Thorn, lese denne flotte beskrivelsen hans fra krigen, så kan dere gå inn på hans profil på Krigsseilerregisteret og se hva som står der. Som sagt, det er en veldig fin beskrivelse. Han går gjennom hele sine krigsopplevelser. Så det ligger tilgjengelig her. Du kan også gå inn og lese mer om Kati, hvis dere lurer på det, og se hvem som var mannskap ombord der. Og det som gjør at vi kan fortelle den historien til Reidar på denne måten vi har gjort, det er jo at datteren Ranveig Thorn har vært så grei å gi oss denne filmen og muligheten til å fortelle historien. Ikke bare det, hun hadde også sendt alle medaljene som han fikk for sin krigsinnsats. Jeg har tatt med en av de mange medaljene, Håkon 7. frihetsmedalje. Og hun sa, skrev da han overlot at hun da overlot historien om sin far til oss, slik at vi kan da formidle den videre. Og det har vært litt av målsetningen vår her nå, å kunne både formidle Reidar Thorns historie, men også gjennom Reidar Thorns historie kan formidle krigsseilernes historie også. Mm. Ja. Da sier vi takk for nå.